Vi skal se litt nærmere på det, fordi hat og vold preger dessverre mye av utviklingen i Brasil, og for en gruppe så situasjonen dramatisk, nemlig de homofile og andre seksuelle minoriteter. Åpen homofobi blir stadig mer utbredt, og i fjor så ble mer enn 400 mennesker drept på grunn av sin legning, det høyeste tallet i verden. Brasils gay pride-parader blant de største i verden, som denne i landets mest folkerike by, São Paulo, i sommer. Men bak de fargerike opptogene skjuler det seg en brutal virkelighet for dem som har en annen seksuell legning enn det store flertallet her i Brasil. Nós corremos risco diariamente só andando na rua. Você pode ser atacado a qualquer momento. Você pode sofrer ataque homofóbico. É muito perigoso. Den 62 år gamle Eduardo Michels fra Rio de Janeiro har brukt store deler av livet på å kjempe for rettighetene til LHBT, lesbiske, homofile, bifile og transpersoner her i Brasil. Men volden og intoleransen blir stadig mer omfattende, slår han fast. In 2016 foram 343 casos, em 2017 pulou para 445 casos, um aumento de 30%. E são casos difíceis que a imprensa não divulga como ataque homofóbico, nem a polícia reconhece como ataque homofóbico. O Eduardo Michels har selv vært utsatt for brutal vold. I fjor ble han og samboeren banket opp av en gjeng på rundt 20 ungdommer i blokka der de bor. Eles deram muitos chutes aqui na parte genital dele e falavam, você não vai precisar mais usar isso aqui, então aqui não é lugar de viado, aqui não é lugar para vocês. E davam muitos chutes na cabeça e aqui na região genital dele. De ble begge slått bevisstløs, og saken fikk stor omtale i mediene her i Brasil. Men homofile og andre LHBT frykter at situasjonen blir enda verre etter høstens presidentvalg. Agradecer a Deus. Høyrepopulisten Jair Bolsonaro, som leder på meningsmålingene, har kommet med sterkt homofobe uttalelser i valgkampen. Surgiu esse levante reacionário, esse levante de extrema direita que quer combater, que quer tirar nosso jeito de vida, que não aceita a existência, o fato de um homossexual existir. Eles negam até o direito fundamental número um, que é o direito à vida. Det tolerante Brasil finnes fortsatt, men hver 19. time blir elsket drept på grunn av sin seksuelle legning. Flere enn noe annet sted i verden.